Dette er Bernt, 43 år og tobarnsfar. Jeg fant en penge! Bernt er på vei til et viktig møte. Oi, jeg fant en penge igjen! Bernt må skynde seg, for det er bare 10 minutter til møtet starter. Fartsgrensen er 80 km i timen, men Bernt kjører i 90. Men så skjer det! Han hadde jo to barn. Og hans kone, som allerede hadde dødd i en trafikkulykke. Men takket være de dyktige kirurgene, klarte han seg. Med et litt omdublert tryne. Men vi har fått et intervju med Bernt. Hva tenker du nå, Bernt? Jeg er sur fordi jeg var så dum og kjørte for fort. Hva tenker du om det nye ansiktet ditt? Det er stygt, ser. Hva tenker familien din om det nye ansiktet ditt? Det vil jeg ikke snakke om. Ok, det er forståelig. Vil du ende opp som Bernt? Det vil du ikke. Bernt var heldig. Oi, jeg fant penger igjen. Hvilken side av fartsgrensen er du på?